Landsmøte, ordstyrebord. Det regjeringen kaller en digitaliseringsreform, kaller jeg galskap. Deler av digitaliseringsreformen er like idiotiske og meningsløse som sukkeravgiften de vedtok for en stund siden. Digitaliseringsreformen gir ikke mening. Når jeg hører digitalisering, tenker jeg utgangspunkt på at ting skal bli mer tilgjengelig, men det blir det ikke med dagens reform. Hvor mye lettere det skal bli å ta sertifikatet ved å legge ned og sentralisere hevevis med trafikkontor, vet jeg ikke. Det jeg vet er at det overhovedet ikke er samfunnsøkonomisk, at det rammer ungdom der kollektivtilbudet gjerne er dårligst, og at det blir dyrere for både kjøreskolene, elevene og for Norge. Med økt fraflytning i distriktene, særlig blant unge, er det ekstremt viktig at vi roper varsku her. Dette bidrar til at ungdommen vår, utenfor Oslo-gryta, får det vanskeligere hverdagen. Her må vi stemme for resolusjonen, og vi må sette oss på bakbeina på alle mulige måter. For kjære landsmøte, dette er ikke greit. Og Erna, jeg skal vurdere å ta reformen din seriøst den dagen jeg kan ta oppkjøring på PC-en hjemme.